ser litt videre på det, så ser vi at smittetallene i kommunene rundt oss har lagt ned i det siste, så det er i samsvar med verden rundt oss, for å si det sånn. Det absolutt, og kanskje beste indikatoren vi har sånn totalt sett på samfunnet jo antall innleggelser i sykehus. I og med at vi ikke tester så mye av den generelle befolkningen, så jo det at vi har så få i sykehus, og særlig i vår del av landet, en veldig god indikator på at det forholdsvis moderat smittespredning nå, at man i den grad man kan ha kontroll på en sånn situasjon, så har man det. Og da har jo regjeringen kommet her i tirsdagen i påskeuka med beskjed om at den 20. april så skulle vi nå åpne barnehagen igjen. Mm-hmm. Og der har jo du sterkt involvert i planleggingen av det. Mm-hmm. Evi, har du klart å åpne barnehagen på mandag? Vi mener det i høyeste grad. Det har vært en kjempegod jobb av kommunalsjef, virksomhetsleder og alle øvrige, både i kommunalt nivå, men også i barnehagen. Og det jobbes jo iherdig ute i barnehagen nå, for å følge den veilederen som kom her om dagen, og som gir ganske tydelige og forholdsvis greie, eller hvert fall greit fattbare råd på hvordan man skal håndtere det her. Ikke alltid like enkelt å gjennomføre i praksis, så det er en ny hverdag for dem som driver barnehagen, åpenbart. Samtidig som at nettopp de som driver barnehage og jobber i barnehage er jo god på å håndtere barn og god på å håndtere både smitte og sykdom og ikke minst hygiene i sin helhet gjennom sin arbeidshverdag, og vi er overbevist om at de var godt rustet her før og har blitt enda bedre rustet gjennom en del tiltak vi har gjort både i form av opplæring men også i form av å svare ut konkrete spørsmål de har etter de har jobbet med det ledende. Så vi føler oss trygg på å åpne på mandag, det skal være fullt gjennomførbart innenfor trygge rammer. Og ingen av de her tjenestene som kommunen kanskje leverer mest av, både på barnehager og på helseturene, så er det noe uvant det at man har smittevernetiltak? Nei, absolutt ikke. Barnehagene er jo svært vant til. Det er jo et halvår av vårt kalenderår der jevnt er smitte. Mm. Enten i form av omgangssyke, i form av luftveisinfeksjoner, og det her er jo ikke noe annerledes, det er bare at det er tiltakene er enda tydeligere, tiltakene er litt strengere, og tiltakene er litt mer kallet firkantet, men samtidig så er de forholdsvis greie forholdet seg der, for det er ikke så mye mulighet for egen vurdering, det er forholdsvis ferdig vurdert og ferdig definert hvordan det skal gjennomføres. Og så får jeg beskjed her om at de to første minuttene av sendingen vår så ble det litt dårlig lyd. Ja. Sånn at da kan vi kanskje gjenta det som vi tok, da tror vi jo velkommen, og så kan vi jo ha det. Jeg vel kunne gjort hva vi er på denne linken, men vi tror etter at da var den smittestatusen som sikkert forsvant av spørsmålene vi hadde der, ja. Ja. Som jeg sa, at i Malvik så er det i utgangspunktet 10 smitta. Vi har en 11. person som er blitt med for vår statistikk, og det har nok litt regnet med enkelte som jobber i Trondheim og bor i Malvik, eller motsatt. Så, men vi har kontroll på alle de som er smitta, og det offisielle tallet er 10 innbyggere i Malvik. Over halvparten er allerede friskmeldt, de er ferdig med sin isolasjon. De øvrige er jo da fortsatt i isolasjon, men alle i Malvik har hatt milde forløp. Ingen har vært innlagt eller hatt noe intensivbehandling på sykehus og har ikke hatt behov for det. Så situasjonen er forholdsvis oversiktlig, og vi har ingen som er smittet uten åpenbar, sporbar kilde til smitten, og 8 av de 10 er smittet i utlandet. Hmm. Da kan vi gå litt over til de spørsmålene vi har fått inn, og vi har fått noen spørsmål fra en del ungdommer gjennom SLT-koordinatoris. Et av dem er jo da, lurer litt på hvordan sommeren blir, og kan jeg bade med vennene mine? Og det er vel kanskje litt tidligere å svare helt sikkert på, eller? Det første vi i hvert fall kan svare helt sikkert på er at det blir en veldig annerledes sommer. Det kommer ut å bli både sommer, fint vær og bademulighet, det er det ingen som er i tvil om, men hygienetiltaket og smitteverntiltaket kommer ut å prege Norge og verden gjennom hele 2020.
Vi må nok være forberedt på at det blir ikke frislepp på nærkontakt og aktivitet helt som vi vant. I hvert fall ikke I sommerhalvåret. Men det åpenbart at man vil kunne bade, man vil kunne ha det artig og bli masse aktivitet, men med noen begrensninger og en del tiltak I forhold til antall og nærhet og tetthet. Mm. Det å holde avstand vil være viktig, og så ser vi jo det på statistikken at det har jo hatt god innvirkning på andre sykdommer også. For eksempel influensa, det jo omtrent, det fikk vel en bråstopp her når koronaen kom. Det riktig. At vi ser jo det at vi kan sikkert bli bedre på å ha smittevernetiltak I det daglige år, selv om vi selvsagt håper at vi ikke trenger å være så rigid som vi I dag. Helt sikkert. Du har vel kanskje svart litt på det, men når kan vi gi hverandre en klem igjen? Det jo igjen vanskelig å gi et ordentlig godt svar på. Familiemedlemmer vil jo selvfølgelig kunne leve som normalt og gi hverandre klemmer. Etter hvert så vil man jo begynne å myke opp også selvfølgelig de strenge reglene for kontakt med andre. Nå jo I utgangspunktet anbefaling om å unngå all underveldig kontakt med andre enn din egen husstand og nærmeste familie. Nå åpner man jo barnehager til uka, uka deretter vil man jo begynne å åpne skole. Det vil jo åpenbart si at man får noe mer kontakt på tvers, og så vil jo myndighetsføringene komme på når man kan ha mer nærkontakt, men at det åpenbart vil være et ønske om å opprettholde en distanse mellom folk I uoverskuelig fremtid, I den forstand sommeren og høsten, det må vi føre. Og da får vi over et annet spørsmål her. Når det trygt å besøke besteforeldre igjen? Nå jo igjen litt sånn at besteforeldre jo ikke besteforeldre. Det jo stor forskjell på en frisk besteforeldre på 40-50 år, som også kan være besteforeldre, og besteforeldre som 85 år og har sykdom også. Sånn at det viktigste jo å vurdere hva risikoen ved kontakten med både de eldre, og hvilken risiko det andre veien, hvilken risiko medfører det. Nå har jo veldig mange vært I isolasjon i lang tid, eller I den forstand vært mye hjemme, vært I lite kontakt med få andre, for om de ikke har vært pålagt det, så har det jo vært sånn det har blitt, på grunn av skole og barnehagestenging og så videre. Men foreløpig er det fortsatt en stående anbefaling om å ikke ha unødvendig kontakt utenfor den nærmeste familie, og fram til myndighetene gir noen andre føringer, så det som jeg har fått. Når starter ungdommene på skolen igjen? Da mener jeg altså ungdommer og ungdomsskoleelever åpne til 10. trinn. Vi har vel så vidt noen andre trinn, og nå det jo 1. til 4. trinn som jeg sitter på og starter opp neste mandag igjen, 27. Så har jeg fått med at politisk nivå har sagt at målet at alle sammen skal tilbake på skolen før det blir sommerferie. Har du noe mer? Det naturlige som mange tenker at det blir da uka etter de andre har startet. Det kan være tilfellet, men først ønsker man jo å se litt hvordan det her går. Hva skjer med smittesituasjonen når man begynner å åpne barnehager? Det betyr en del bevegelse I foreldregruppa. Hva skjer når man begynner å åpne skolen? Som også bevegelse I både foreldregruppa og familien. Hvis det her går greit, smittetallene stabil, og man ser at ting går greit, så det jo forventning om at man går videre til å øke omfanget til også å åpne da høyere skoletrinn. Men det her ligger jo foreløpig på myndighetsnivå, hva man ønsker å gjøre, og det jo Folkehelseinstituttet som definerer hva man ønsker, og så det jo myndighetene som bestemmer hva man faktisk skal effektuere. Så et spørsmål her, det noen mulighet til å se, hvor, se for seg når dette her over? Det har jo også vært litt fint på. Ja, igjen så det vanskelig å gi noe gode svar. Det vel ingen som helt vet. Som jeg sa, så tror jeg nok vi må forvente at 2020 blir preget av korona. Det meste av større arrangement som har vært planlagt på året jo utsatt til senhøsten. Sånn at hvis ting går som man ønsker å håpe, så vil jo mye komme I gang igjen fra veldig sensommeren, altså tidlig høsten. Men å tro at vi tilbake I et normalt gjenge før
årsskiftet er vel helt normalt gjenge, det vel lite for godt. Ja, det vel også kommet fra helsedirektoratet, men nå må forvente at hele 2020 blir begrenset på hvor man kan være i samlingen. Og det vil jo være ting som krever i samfunnet. Det her for ungdommer, så ungdommer kan de besøke vennene sine og hjem hos dem, eller invitere hjem. I utgangspunktet så er det jo sagt at hvis ungdom eller barn og unge friske, så kan de være sammen i mindre grupper. I utgangspunktet så er det kanskje å anbefale 2-3 stykker maks. Fortsatt så skal jo smittevernhensyn og smittevernetiltaket ivaretas. Prøve å holde en viss avstand. Det er jo sagt at man primært anbefaler å oppholde seg sammen utendørs, men det er åpenbart at en viss aktivitet innendørs må det jo etter hvert åpnes for. Men det anbefales i hvert fall at man tar mye smittehensyn, og at man er sikker på at de som inngår i de aktivitetene ikke har luftvevssymptom og tegn på luftvevssymptom. Og du er inne på noe der, fordi at hvis man er eller føler seg syk, da er liksom alle frislepp nullstilt, for å si det sånn. Da må man få seg hjem og unngå andre folk. Så er det noen som har spurt her, kan man få korona to ganger, eller blir man immun hvis man har hatt det? Foreløpig så vet man ikke helt sikkert. Det forskes intenst på å se på hvordan hvor viktig at man har antistoffer, altså at man er gjennomgått en infeksjon, gjør at man er immun ved neste tilfelle. Noen mener at det er grunnlag for å tro det, mens andre studier viser vel at man er usikker. At man er mer i en situasjon sånn som influensa, at viruset endrer seg, og at man vil måtte ha flere, kunne gjennomgå flere infeksjoner. I midlertid så antydes det fra de som jobber med forskning på vaksine, i hvert fall at det skal være mulig å kunne ha en vaksine som dekker bredere enn bare enkeltversjoner av viruset, men det her er foreløpig ting man ikke har sikre svar på, men som det forskes veldig bredt på i mange store forskningsmiljøer akkurat nå. Det går jo egentlig på samme med en vaksine, så det forskes det jo, og man håper at man skal finne, og det er perspektivene på hvor lang tid det vil ta, er vel litt forskjellig ut fra hvem det spør egentlig. Det, ja. Og det vil jo klart også kunne være med å prege hvor lang tid det her vil prege samfunnet mest. Så har vi fått inn et spørsmål her, og det går jo litt på det når vi skal åpne barnehagene. Barn som aldri er syk, men som blir snørret etter å ha vært ut, kan de i barnehage? Det er viktig at man skiller mellom å ha en luftveisinfeksjon og det å ha litt nesedråpe og litt lett snørret etter å ha vært ute i frisk luft og vind. Det man må se er jo om det er da den turen ut som har gjort at man snører litt i grønne og så er man helt frisk en kort tid etterpå, eller om det her faktisk er starten på eller fortsettelsen av en luftveisinfeksjon. Hvis man har tegn på luftveisinfeksjon, altså hoste, tungpust, feber, og eventuelt også da nesetretthet, sår hals, andre ting som tyder på at man har en infeksjonssykdom, så skal man jo ikke i barnehagen. Men hvis man kun har litt renning fra nese på et friskt barn etter å ha vært ute i frisk luft, så er ikke det noe som gjør at man trenger å holde det barnet hjem fra barnet. Og så er det man som gleder seg innom til at frisørene har gått ned. Og de har jo det som spørsmålet her går på frisører og fotterapeuter, og da får de etter hvert åpnet sine lokaler med kunder igjen. Og det har vi jo sett i media at de har jo fått sine retningslinjer for hvordan smittevernet skal håndteres når de åpner. Men spørsmålet her er jo om det åpnes samtidig for at behandling hjemme hos kunder som har behov for det. Er det mulig? Det er jo bransjeforeldrene har jo sammen med myndighetene jobbet frem bransjestandarder for hvordan de skal nå praktisere. I utgangspunktet så handler jo det primært om gjenåpning av etablerte for eksempel frisører. Det gir sånn gjelder fysioterapeuter og andre ting som skal åpne.
I utgangspunktet så det nok ikke noen åpenbare føringer på at man ikke kan gjennomføre en behandling I en hjemmesituasjon. Det som viktig jo egentlig hvilken situasjon det her snakk om, og hvilke hensyn man tar, så at man sørger for at man ikke utsetter hverken behandler eller kundeskråkere pasient for smittefare I den aktuelle situasjonen. Og det vil jo være til den enkelte behandler eller terapeut, eventuelt frisør, hva man, hvilken vurdering man gjør ikke, og hvorvidt det mulig å gjennomføre I en hjemmebehandlingssetting. Så der tenker jeg det må være opp til de som tilbyr tjenesten å gjøre en vurdering I tråd med de veilederne og, og bransjestandardene som nå har kommet, om det aktuelt å gjennomføre. Men det I hvert fall rom for å åpne tjenestene, og det gir jo utgangspunktet rom for trygg yrkesutøvelse for de aktuelle I tilfellet her frisør. Så har vi en som heter Elisabeth, som 10 år. Hun spør, kan jeg feire bursdagen min med 4 venner? Igjen så kommer vi jo tilbake til den her sosiale distansen og ønsker å unngå samling av flere. Per nå så det ikke anbefalt å gjennomføre en bursdagsfeiring. Barnehager for eksempel har jo oppdeling av barna I små grupper. Det man ikke ønsker kontakt mellom gruppene, avstand med måltid, veldig tydelige bevisninger, og det vil jo komme noe lignende krav for skole, sånn at å gjennomføre en bursdag per nå vil utgangspunktet ikke være å anbefale. Hvis det likevel gjennomføres I småskala samling av barn, så det I hvert fall viktig å ivareta veldig nøye smittehensyn, med blant annet da, avstand mellom barn, nøye håndhygiene, sørge for at ingen av deltakerne har luftveissykdom. Men I utgangspunktet er det ikke å anbefale å gjennomføre en sånn type arrangement akkurat det. Ja. Så kom det inn et spørsmål, det var det egentlig uavhengig av nettmøte, men det ble referert til meg at det kunne stilles I nettmøte, og det fra, fra den her dugnadsgruppa som kalles seg Skogskara. Mm-hmm. Og de kjenner jo vi godt til, de, de jo pensjonister som, som gjør mye arbeid blant annet I skianlegget på Gjerdskogen og I Malvikmarka, og mye som alle sammen nytter godt av når de ut på tur. Men som sagt, de pensjonister, og da forstår vi de risikogruppa. Mm. Men allikevel så har de jo nå lyst til å skaffe jobben sin, for det jo en sosial del av dette her som, som gjør at de ønsker å samles. Og det de nå har lagt planer for, at de I stedet for å samles hele hjem igjen, deler seg opp og blir en 2-3 stykker hver gang. Og, og da gjør det her jobben de vanligvis da har gjort I en større gruppe. Hva tenker du om underveien om det? Jeg har gitt dem en tilbakemelding om at jeg synes det helt uproblematisk hvis de da gjør det her utendørs, som det høres ut som, og de tar nødvendig smitteverntiltak. Det vil jo utstående sørge for at ingen av deltakerne har luftveissymptom eller nærkontakt med noen som smitta, og at de teller avstand og, og ellers da ivaretar smittehensynet. Sånn at tenker jeg tenker det flott at de klarer å opprettholde den aktiviteten I små grupper. At det noe vi skal la dem få lov til å fortsette med. Mm. Og så har vi jo, det var jo en ting som ble spurt, det var vel I forbindelse med det nettmøtet jeg hadde online for barn og unge her før, før påske. Og det har jo for så vidt kommet ut nå, og det jo det her med, med 17. mai. Mm. Og der det nå vedtatt hva for noe, ja. Altså, det som skjer jo at 17. mai-feiring I sin tradisjonelle forstand, med store forsamlinger på forsamlingshus, tradisjonelle tog og kransenedlegginger med stort publikum med videre vil jo ikke gjennomføres. Kransenedleggelser søkes gjennomført I størst mulig grad som normalt, med eventuelt et lite spredt publikum for de som skal være til stede, og vi skal jobbe for å få til overføring av arrangementet, for eksempel på kommunens hjemmeside, og også sørge for at det skal gjøres med musikk og, og respekt for de aktuelle. Når det gjelder selve arrangementet I form av tog og store forsamlinger, så vil det ikke bli gjennomført.
så oppfordres det jo da til både kreativitet og ikke minst følge litt nasjonale anbefalinger rundt hvilke alternative føringer og alternative feiringer man kan få til på nasjonale. Det bra. Og så, da tror jeg faktisk vi har nådd det som av spørsmål. Men så skjedde en annen ting I går som vi kanskje kan komme litt innom. Jeg har også fått en app fra Folkehelseinstituttet. Kan du si litt om det? Ja, den nye appen Smittestopp. Det skal jo være myndighetens verktøy for å hjelpe I smittesporinga. Det jo en app og en løsning de har fått på oss veldig raskt, og hvor anonym informasjon fra appen skal bidra med bevegelsesinformasjon, altså bevegelsesmønstre til befolkninga, for å kunne utforme effektivt smittevernetiltak. Oppfordringen jo at flest mulig tar I bruk den appen, laster den ned og aktiverer den. Og det har jo også kommet uttalelser fra folk med tyngde innenfor informasjonssikkerhet, som mener at dette trygt og godt ivaretatt, for det har vært en ikke ubetydelig diskusjon rundt akkurat det, at det her ivaretar det her min informasjonssikkerhet på en god måte, og det mener jo de som forstår seg på akkurat den delen av samfunnet at det gjør det. Så det noe som vi alle sammen bør bidra til, en app som hjelper å knekke koronaviruset. Ja, fordi at det jeg hørte på radioen I morges, det var jo at, at det her bidrar både til å forhåpentligvis kunne stoppe spredninga, og da det med smittesporing veldig relevant. Om man ser på seg at det her kan virkelig gjøre smittesporinga mye enklere, og da kan jeg tenke deg å utfordre deg på det. Hvor Vi har jo bare 10 som smittet, men hvor mye sånn, I snitt bruker man på å sikre at, at man kjenner til hvor den smitten kommer fra? Smitteoppsporing utrolig krevende. Vi ser jo at enkeltpersoner som vil begynne smitteoppsporing på, kan ha fått 100 navn på blokka. Fordi de har vært I en, enten I en forsamling, inne på en buss, inne på et eller annet, der de har stått tett I tett med folk. Det kan være de kan jobbe I helsevesen. Det drar fort på seg med, med mange på den lista. Og det en veldig stor jobb om man vet, melder og sjekker ut alle de her. Her jo tanken at hvis man har vært I nærheten av noen som tester positivt, så vil jo de som da ifølge appen har vært I nærheten kunne få melding om det, med råd og om tiltak for å begrense videre smitte, hvordan man skal forholde seg. Det vil både kunne være effektivt for at folk raskt gjør de rette grepene, men også bidra til den smitteoppsporingsdelen av det som en svært krevende øvelse for, for de som jobber med det I respektive kommuner. Så håper vi jo at det skal bli minimalt bruk for dem, at smitten skal avta, og at det, skal, det her noe vi, vi ikke får bruk for, men det vil alltid være alle tiltak som bidrar nå, og det her jo til det viktigste, synes jeg vi skal støtte opp om for å prøve å og holde smitten nede og få, få kontroll på situasjonen. Ja, det bra. Så da tror jeg vi skal begynne å runde av. Og da tenker jeg å runde av med det at jeg oppfordrer alle sammen til å, til å finne tak I, I den appen. Og laste den ned og installere den. Og så bidrar vi til smittestopp. Og da takker vi for oss herifra I dag. Og så ønsker vi alle sammen I Malvik en riktig god helg.